I den oppgaven så skal vi lage et forsidebilde på Facebook, slik som jeg har vist her. Det er viktig å tenke på at du kommer til å få selve profilbildet ditt borte til venstre. Det må du tenke på når du lager bildet. Ok, da skal vi inn i GIMP, og vi må lage et nytt bilde. Jeg går på Fil, New, og en bilde i Facebook, den har white, eller bredde, 851 piksler, og høyden, den på 315 piksler. Og så trykker vi OK. Nå anbefaler jeg å høyreklikke, View, Zoom, Fit Image in Window. Nå kan vi begynne å jobbe på dette bildet. En løsning vi kunne gjort, det var at vi kunne brukt Facebook-fargen. Og for å finne ut hva Facebook-fargen så har jeg gått ut på internett, og så har jeg søkt etter Facebook Color Code. Så går jeg inn i et forum her, og så får jeg vite at dette her koden for Facebook-fargen. Det finnes jo 16,4 forskjellige farvealternativer når vi jobber i GIMP. Jeg går tilbake til GIMP, jeg går inn på farger. Så går jeg inn her, det mulighet, hvis jeg går på vanlig GIMP, så kan jeg skrive inn, i hvert fall inne på fargehjulet, overalt kan jeg gjøre det, skrive inn en farvekode, lime inn den farvekoden jeg kopierte inn, og trykker Enter. Da har jeg fått Facebook-fargen. Så nå det akkurat den samme farven som Facebook, så hvis jeg tar bøtta nå, så kan jeg fargelegge bakgrunnen min, slik at jeg får akkurat den samme fargen som på Facebook. Kanskje du også vil i stedet ha et bakgrunnsbilde på forsidebildet på Facebook. Da skal jeg også vise hvordan du gjør det innenfor målet 851 piksler ganger 315. Da må jeg åpne et bilde. Jeg går på Fil, Open. Jeg har funnet fram et bilde av Høgskolen Østfold. Trykker åpne på det. Da vil du se på toppen her at der ligger bildet mitt, og der ligger det nye bildet jeg satt inn, og alle andre bilder vil ligge seg bortover her. Ok, det jeg må gjøre nå, det at jeg må velge hele bildet. Hvis dere ser i ytterkanten og rundt bildet her nå, så det en stiplet strek, men bildet ikke merket ennå. Og det først når denne møverstien begynner å gå at bildet merket, og at vi kan kopiere med oss bildet. Det jeg da gjør, det at jeg går på Select, All. Da vil du se at jeg har en møversti i ytterkanten av bildet mitt, og da trykker jeg Ctrl-C for å kopiere dette bildet over i dette store bildet. Og nå vil jeg få et problem når jeg trykker Ctrl-V. Det som kan være lurt, å gå inn på Layers, skillekort Layers med en gang, og så dobbeltklikke seg inn her som navn, og så skriver jeg H-I-Ø, og så trykker jeg Enter. Men bildet jo alt for stort. Oppløsningen på bildet jeg limte inn var mye større enn det som skal være forsidebildet mitt. Så da må jeg skalere bildet, og det kan jeg for eksempel gjøre på følgende måte. Jeg går bort, klikker på Skaler, går inn og klikker på selve bildet. Da vil vi se at originalstørrelsen 4000 ganger 3000 piksler på dette her. Hvis jeg trykker denne kjettinglenken sammen, så vil jeg få samme oppløsning på bildet. Da prøver jeg meg å gå inn her, og så skriver jeg 815, og så trykker jeg på, skal vi se, 815, og da skulle den her gått videre til og blitt noe annet. Skal vi prøve en gang til? Trykke på Enter var hemmeligheten når du sto i white. Trykke på Enter, og da forandrer høyden seg også, og så trykker jeg på Skaler. Nå tilpasser dette bildet seg til dette området, men hvor ble det av bildet? Da kan det være lurt å trykke på minustasten rundt, og når jeg trykker på minustasten rundt nå, så ser jeg at helt her oppe til venstre la dette bildet seg. Så da må jeg ta denne Move-flyttetoolen, og så må jeg dra bildet ned inn i området her på denne måten.
Den så ut som man ikke passet helt. Vi får gå inn igjen og trykke på plusstasten. Kanskje det ikke blir skalert til et riktig likevel. Da får vi prøve en gang til da. Skaler. Sånn. Unnskyld, vi skulle til 851. 851. Og trykke enter. Og så skalere. Da passer bildet akkurat. Det du skal vise hvis jeg trykker på flytteverktøyet igjen nå, så kan du flytte opp og ned bildet innenfor denne rammen. Hvis du ser den stippla bildet på utsida, så ser du hvor stort bildet faktisk er. Men innenfor vår ramme så kan vi nå dra oppover og nedover og velge hvilket utsnitt vi ønsker å ha med i dette bildet vårt. Jeg velger her Høgskolen i Østfold på denne måten, og da har jeg lagt på det i stedet for den bakgrunnsbildet. Bare for å vise her borte, hvis jeg trykker på øyet, så forsvinner det bildet eller det laget jeg har lagt. Så jeg kan eventuelt gå tilbake noe annet etterpå. Så står det i oppgaven at vi skal ha inn et bilde av oss selv. Da må jeg gå på fil, åpne, finner et bilde av Magnus, tenker jeg, her et eller annet sted. Der har jeg et bilde av meg selv, og så trykker jeg på åpen. Nå skal jeg klippe ut bildet av meg selv og lime det inn i det andre bildet. Jeg skal nå vise deg et annet verktøy enn hva vi brukte i forrige oppgave. Du kan godt gjøre det på den måten du vil. Jeg skal bare vise en annen måte å gjøre det på. Nå skal jeg bruke noe som heter Path Tool. Den har visse fordeler. Jeg skal vise nå hvordan jeg gjør det. Jeg starter nede her, og så jobber jeg meg rundt kroppen min. Det er viktig å trykke på mange ganger, så nære som mulig. Jo flere ganger vi trykker, jo mer forandringsmuligheter har vi etterpå når vi skal redigere dette her. Det er ikke alltid like lett, sånn som jeg kommer over hodet mitt her nå, så er det ikke lett å få dette her helt nøyaktig. Men trøst dere med, vi kan gå inn etterpå og gjøre forandringer. Her for eksempel tar jeg langt strekk om gangen, og her skal det være muligheter til å forandre seg etterpå. Men som sagt, lurt å trykke mange ganger, for da har vi flere forandringsmuligheter. For disse punktene vi nå setter inn nå, de kan vi dra i når vi måtte passe oss. For eksempel der tok jeg masse jeg skulle hatt med. Her jobber jeg meg rundt på denne måten. Da er vi snart ferdig. Prøver jeg så nøye som mulig å gå rundt kroppen min. Og her er det av og til litt av problem når jeg kommer rett på slutten. For når jeg trykker bort her, så trykker jeg der borte. Og der er det ikke alltid linja går, så da må jeg gå på pil tilbake igjen, sånn. Så jeg får en linje mellom det. Av og til må jeg trykke meg mellom sånn. Men jeg skal også komme meg helt rundt. Og når jeg er ferdig, så trykker jeg på enter, det er det viktige. Og når jeg har trykket på enter, så begynner maurstien å gå. Men det jeg kan gjøre da, det er at jeg kan dra i enkelte fnotter for å få tilpasset dette her litt bedre. For eksempel her så kan jeg trekke ut, ser dere det, på ansiktet her. Her kan jeg dra den enda lengre ned. Jeg kan dra den her litt lengre ned. Og på den måten så hver gang jeg vil ha nytt maurspor rundt etter forandringene, så trykker jeg på enter på nytt igjen. Og da følger maurstien disse nye her, men jeg drar ned litt, så jeg får med meg her. Her kan jeg også dra inn litt. Ikke veldig lett dette her borte ved handa. Og så trykker jeg enter for å få ny maursti. Og når jeg føler at jeg har gjort dette her ganske så nøyaktig, så kan jeg gjøre det samme som jeg gjorde i forrige oppgave, nemlig at jeg går på select, og så toggle quick mask. Og på den måten så får jeg dette røde området rundt personen. Nå kan jeg begynne å tegne med pennen min. Husk på at det er svart farge. Det er lurt å zoome inn ved å trykke på pluss og zoome inn på bildet. Og på den måten nå så kan jeg da putte til mer rødt der det skal være. Og så i enkelte tilfeller så vil jeg ha vekk rødt, og da gjør jeg sånn som, ups, Ctrl-Z, unnskyld. Da går jeg her borte til høyre,
Trykker, bytter til hvit og tegner i stedet hvitt der. Hvis jeg sa høyre, så mente jeg selvfølgelig venstre. Hvis den for stor, så går jeg bort på størrelse, kjører størrelsen betraktelig mye mindre, bytter farge igjen, og her kan jeg trykke meg inn på denne måten. Nå skal ikke jeg bruke hele denne filmen, nå skal jeg jukse litt, og så skal jeg ha gjort all finjusteringa. Nå har jeg juksa litt, nå har jeg i virkeligheten brukt 10 minutter på å gå nærme og kjøre rødt på alt som ikke skal være med i bildet. Nå går jeg på Select og Toggle Quick Mask en gang til, og da er jeg tilbake til møverstien rundt bildet mitt, ganske så nøyaktig. Da trykker jeg Ctrl-C for å kopiere bildet av meg som holder fram armene, og så går jeg over i bildet jeg skal ha til slutt, og så trykker jeg Ctrl-V. Og nå ble denne Magnusen som ble limt inn, den ble også veldig stor. Så det jeg må gjøre er at jeg må gå først på Layers, og så dobbeltklikke her for å gi navn, og så kaller jeg en Magnus. Trykker Enter, og så trykker jeg på fire piler igjen, trykker på meg selv, og går og velger Skaler, og går og klikker på meg selv. Nå blir jo den veldig stor igjen. Nå kan jeg prøve å trykke på pil nedover, passe på at kjettinglenken er koblet sammen, så trykker jeg på pil nedover. Og på den måten så krymper jeg Magnus. Jeg ser at bildet blir mindre. Sånn, da trykker jeg på skaler. Jeg må nok gjøre prosessen en gang til. Så går jeg på fire piler, så drar jeg Magnus ned i bildet igjen. På denne måten. Og så skal jeg ha den enda litt mindre, så da trykker jeg på skaler en gang til. Sånn, og kjører Magnus enda mindre. Sånn, og trykker skaler igjen. Tar fire piler og flytter meg ned i hjørnet på denne måten. Så legg merke til i bånd, så legger jeg meg akkurat litt under på denne måten. Sånn, nå ser det ut som at hele kroppen min liksom bare er på utsida av bildet, selv om man faktisk mangler bena i virkeligheten. Da har jeg satt inn den, da skal jeg sette inn neste bilde. Og neste bilde som skal være med i oppgaven, det er en Høgskolen i Østfold logo. Nå skal jeg vise deg en veldig kjekk måte å få klippet ut bare logoen. Først åpner jeg bildet. Åpen. Og da har jeg en som heter Hioff. Det hadde jeg ikke. Jeg må finne... Der har jeg Safe Image Open. Dette er et bilde uten bakgrunn, så det er det absolutt enkleste. Men nå skal jeg vise deg en veldig fin måte å gjøre et utvalg når du har ensartet farger enten i bakgrunn eller i forgrunn. Nå går jeg opp, og så velger jeg den som heter Magic Wand, eller Fuzzy Select. Trykker jeg på den, og så klikker jeg på det blå i Høgskolen i Østfold-logoen. Da merker den, men det møverste rundt hele Høgskolen i Østfold-logoen. Så holder jeg Shift-tasten nede, og det er viktig. Så klikker jeg på den ene streken i Høgskolen-logoen. Holder jeg fortsatt Shift nede, og så trykker jeg ned neste. Nå har jeg valgt ut Høgskolen-logoen på denne måten. Jeg kunne også gjort det på en annen måte. Jeg kunne klikke i området rundt, og så kunne jeg holdt Shift inne og klikke i de andre områdene. Rundt. Den er ikke så lett å få til. For å da få et utvalg av det andre rundt, og da kunne jeg valgt Select og Invert, og da hadde den valgt bare Høgskolen-logoen. Hvis jeg skulle valgt bort noe, la oss si nå at jeg skulle valgt bort den ene streken, så kunne jeg holdt Ctrl inne, og da hadde jeg tatt bort den. Shift legger til, Ctrl trekker fra når vi merker ensartet områder. Da tar jeg Ctrl-C for å kopiere ut Høgskolen-logoen, Ctrl-C. Går over til hovedbildet vårt igjen, på denne måten. Så går jeg inn og trykker Ctrl-V. Da får jeg inn en gigantisk Høgskolen i Østfold-logo. Og da går jeg bort her, bekrefter laget ved å dobbeltklikke, og skrive HIØ-logo. Jeg kunne også gått ned til venstre for å bekrefte laget. Men jeg foretrekker å skrive inn laget, og så trykker Enter. Nå kan jeg skalere Høgskolen i Østfold-logoen. Går jeg inn, trykker Skaler på den.
Og så trykker jeg på pil nedover for å gjøre den betraktelig mindre. Enda mindre skal jeg ha den, tror jeg. Sånn prøver jeg meg med. Ikke så lett å treffe her. Og så skaler. Så må jeg ta fire piler. Og så går jeg og skal flytte. Er det litt vanskelig her? Sånn. For det som er vanskelig, det er at når man var på utsida, så må vi faktisk treffe noen av strekene når vi flytter på det. For å, hvis jeg drar på utsida, så flytter jeg bakgrunnsbildet. Ctrl Z tar jeg for å komme tilbake igjen, så jeg må treffe akkurat på den. Og så går jeg ned og så plasserer jeg den i hånda mi, for eksempel. På denne måten. Der har vi den. Da har jeg satt inn bildet av meg selv, da har jeg satt inn høyskolelogoen, og da har jeg gjort det som trengs i oppgaven. Det du godt kan gjøre er å legge til flere ting hvis du vil sette sammen flere ting til det du vil eventuelt bruke som ditt Facebook-forsidebilde. Nå skal jeg lagre dette bildet. Jeg lagrer det fortsatt først som lagdelt CFG. Da går jeg på fil, save as, og så kaller jeg en Facebook. Og så filformat CFG, save. Men så skal jeg ha den filen jeg skal bruke på Facebook, og da går jeg på fil, export to, og da velger jeg Facebook PNG eller JPG, skriver jeg JPG, og så må jeg velge hvor jeg skal lagre dette bildet. Da går jeg på C:, og jeg har laget meg egen mappe for bildebehandling, så jeg dobbeltklikker meg inn i den, og så trykker jeg på eksporter. Og så trykker jeg, jeg hadde vist den filen fra før, så da må jeg kalle noe annet, Facebook 2 kaller jeg den da, sånn. Og så trykker jeg på eksporter. Og så må jeg trykke på eksporter en gang til. Og da har jeg gjort det. Og så for å gå på Facebook nå, for å erstatte bildet, så går jeg inn på Facebook, endrer forsidebildet. Dette er ikke en del av oppgaven, men hvis du vil gjøre det, trykker jeg på last opp bildet. Så går jeg til C:, og bildebehandling, og går inn, velger dette bildet, og så trykker jeg åpne. Og da kunne jeg, og det går litt tid, så kommer den inn sånn som man skal være. Nå kommer jeg jo på at jeg har glemt en ting, og det jeg glemte at det skal stå Magnus Nord i bildet. Så da må jeg tilbake til XCF-bildet mitt i GIMP. Her, der er jeg inne, og det jeg må gjøre nå, det er at jeg sjekker at jeg er i XCF, som er den lagdelte bildet. Da skal jeg vise det siste. Da går jeg inn på ABC her borte. Så går jeg inn og klikker der jeg vil at teksten skal stå. Så kan jeg gå bort her på stille inn størrelse. Her velger jeg hvilken font jeg ønsker å bruke. Her velger jeg hvilken farve jeg ønsker å bruke. Jeg går inn på farge, og så velger jeg for eksempel Facebook-farven, som jeg vet ligger der fra i stad, og OK. Og så her velger jeg størrelse på teksten. Og så begynner jeg å skrive. Når jeg trykker her igjen, så begynner jeg å skrive. Magnus. Sånn. Så kan jeg gjøre om størrelsen hvis jeg vil det. Da går jeg bort her, og så trykker jeg større eller mindre, større, og trykker pil oppover, så jeg synes det passer i forhold til bildet. På denne måten. Hvis jeg ønsker å flytte teksten et annet sted, så bruker jeg fire piler. Og så tar jeg tak i den, og så drar jeg den dit han måtte være. Jeg er fornøyd med der han står. Husk på at profilbildet ditt kommer til å stå her nede. Og så trykker jeg igjen på fil save, og så går jeg på fil eksporter, eksporter til Facebook 2, og da erstatter jeg det bildet jeg hadde fra i stad, og så laster jeg det opp på nytt igjen. Dette var den oppgaven som omhandler forsidebildet i Facebook, laget i GIMP.